Æres gjestene i dag elever fra tre skoler som kommet til finalen. Jeg ønsker dere og vinnerne av lærerstipendet, Thomas Nupen og Erik Revheim fra Vennesla videregående skole, og alle fremmøtte gjester hjertelig velkommen til Holbergs gamle skole og en spennende prisutdeling. Ganser på spørrekorene havne. Min gode herr Kim, du skal være hjertelig velkommen til landet Kortene, der vi alle er ene med busker. Men, si meg, hva det med mann i dette landet? Hvorfor er det ikke rent naturstilig? De vasker og pusser og syr og baker. Du må ta all fornuft. Menn er ikke simpel kvinnearbeid. Hvordan er det de sier? Hvorfor skulle de ikke stelle huset? Slik har det vært hundrevis av år. Hvorfor skulle de settes opp mot kvinner? Det er naturen som har bestemt det slik at det er kvinner som står i makten. Og det er mennene som står bake, som vasker gulv, lapper tøy, ja, og alt var til på bak. Det er disse kvinner. Hvorfor er det like utfordrende som er stakkars mann dere nettopp var så avmot? Men snille den, det der er bare kvinnes natur. Det er naturlig at kvinner, gifte som ugifte, iblant glor at en menn og gjør sine tilnærmelser. En mann derimot, han skal være tilbakeholden og få all del ikke gi at han kunne, for det kan bli seg plass. Men, hva skjer dersom en kvinne oppfører seg dårlig overfor en ung mann? Min kjære livskrim, forstår deg for vekk som ser hva det er natur? Kvinnelig svakhet er utviklet et resultat av oppdragelsen. Og som de sikkert har lagt merke til, er vi kvinner her i Kliko fornuftige, støde og påmeldte. Ja! Mens mennene våre er impulsive, rotete og snakksalige. Ja! Hvis noen sier noe tull, så er vi kalt for mannfolkpreng. Ja! Og hvis en kvinne oppfører seg klumsete, eller vimsete, har jeg vel si, tenk opp hver sånn som mannfolk. Ja! Dere! Denne Nils Klim er da egentlig en flott kar. Tror ikke dere at Stine vil ha ham med til harene sin? Vi tar ham med oss. Til harene, til harene, til harene, til harene! Frykten i føttene, Vinger! Skuespill for meg. Og særlig når vi tenker på hvor mange år det er siden, at noen virker vrengte litt opp ned, så, ja, så blir det enda litt mer oppkvikkende. Formålet med Holbergprisen i skolen, det er å bidra til forståelse, engasjement, entusiasme for samfunnsfag, humaniora, juss og teologi. Førsteprisen på 15 000 kroner, den går til Marte Brun, Marianne Håkaug, Silje Nattmann, sa jeg den andre her? Silje Nattmannsby, de har fått prisen for prosjektet som heter Filmatisering av romaner, fører filmatisering av romaner til økt leselyst. I motsetning til det de hadde forventet, finner forskerne at deltakerne i undersøkelsen leser få bøker, og at filmatisering av romaner ikke i nevneverdig grad fører til at deltakerne, altså elever i videregående skole, får lyst til å lese mer. Forskningsrapporten framstår som særdeles ryddig og velskrevet,
Problemstillingene er klare og gode, og det samme gjelder hypotesene. Alt i alt er dette et eksempel på meget solid forskningsmessig håndverk. Imponerende. Først og fremst må vi da takke Holbergprisen, som har gjort det mulig for oss å utføre dette arbeidet.